This evening I want to start with a promise. Den här kvällen så önskar jag starta med ett löfte. No philosophers tonight. Ingen filosofer ikväll. Some of you may have been scared to death yesterday. Kanske det var någon som var dödsrädd igår. It's Reformation all about scholasticism. För det var allt om det här skolasticismen. So all of you who enjoy history and philosophy, you got your share tonight, yesterday. Så alla som älskar historia och filosofi, det fick deras del igår kväll. And all of you who can't stand it, you have survived. Och alla som inte egentligen liker det, det har överlevt. Tonight we'll have a Bible study. I kväll så ska vi ha ett bibelstudie. Now that doesn't mean that it will be superficial. Och det betyder inte att det vill vara överflödigt. In fact, it will be an intense Bible study. Faktiskt så vill det vara ett ganska intensivt bibelstudie. I used to say there are two things that we often take to church or to meeting, but we seldom use. Jag plejer att säga att det är två ting som vi ofta tar med oss till möten, men som vi sällan brukar. The first thing we often take to church, but we seldom use, is our Bible. Det första som vi ofta tar med till möten, men som vi sällan brukar, är Bibeln. We take it with us, but then we sit and just listen. Vi tar den med oss, men så sitter vi bara och hörer. Tonight I want to challenge you to actually take your Bible and open it and read it. Så ikväll så önskar jag utfordra er till att öppna Bibeln och faktiskt läsa i den. Did you bring a Bible? Tog du Bibeln med? Can I see your Bible? Låt mig se deras Bibeln. Ah, great. Amen. The second thing that we often bring to church but we seldom use. Den andra tingen som vi ofta tar med på möten men som vi inte brukar. Is our brain. Är hjärnan vår. Now we bring it with us. Vi tar den med oss. And then we sit there and just kind of, you know, like kind of dizzy. Och så sitter vi där och är liksom bara helt borta. This sermon tonight will require your thinking process. Den talen vi ska ha ikväll vill kräva att du brukar din tankekapacitet. And if that means for you to stand up and walk a little bit, I'm fine. Och hvis det betyder att du måste stå upp och gå lite runt omkring så är det okej. Although the sermon will start very simple and easy. Selv om talen vill starte veldig enkelt. I'll promise you when you leave this place you will have found something you may have never seen before and this requires an alert mind. Så lovar jag dig att när du förlater det här mötet så kan det hända du ser något som du inte har sett för och det kräver ett sinn som är på. So who of you brought your brain with you? Så vem av er tog hjärnan med? Can I see your brain? Kan jag se hjärnan deras? We have already talked about three of the five pillars or more about the foundation of these pillars. Vi har allerede talt om tre av grunnlagene til de her reformasjonspilarer. We saw that sola fide is based on sola immutabilitas. Vi så at sola fide er basert på sola immutabilitas. Because God is unchangeable, therefore we can have faith in him. För det Gud är oförändlig så kan vi ha tro på ham. We have seen that sola gratia is based on sola penitentia. Vi har sett att sola gratia är baserat på sola penitentia. Only if we have true repentance. Bara hvis vi har sann omvändelse. Which means that we accept that we are hopeless, helpless. Som betyder att vi accepterar att vi är hopplösa och hjälplösa. Then the unmerited grace of God can really affect our lives. Så kan vi verkligen bli bevirket av Guds oförtjänta nåde. Yesterday we saw that sola scriptura. Igår så såg vi att sola scriptura is based on sola veritas. Är baserat på sola veritas. We can take our Bible, we can read our Bible, we can even study our Bible. Vi kan ta Bibeln vår, vi kan läsa Bibeln vår, och vi kan till och med studera Bibeln vår. And we can shout out sola scriptura all day and all night. Och vi kan se sola scriptura hela dagen och hela natten. If we don't have a true love for truth. Men hvis vi ikke har en sann kjærlighet til sannheten. We will only defend our own opinions. Så kommer vi bare til å rettferdiggjøre våre egne meninger. Only take the Bible to defend human traditions that we may have heard. Bare ta Bibelen for å bevise menneskelige tradisjoner eller meninger som vi har hørt. And so we have seen the Bible challenges us to have not only an interest in truth but true love for truth. Så vi ser att Bibeln utfordrar oss inte bara till att ha en intresse i sanningen, men att ha en sann kärlek till sanningen. So tonight, och ikväll, our topic is så är tema vårt sola justitia. Sola justitia. And before we start, och för vi börjar,
Tell me what are we doing. Så fortell oss hva vi pleier å gjøre. We'll kneel down if possible and pray. Vi kneler ned hvis det er mulig, og så ber vi sammen. Dear Father in heaven. Kjære far I himmelen. We come to you. Vi kommer til deg. This evening. Denne kvelden. Expecting that you have a blessing for us. Og vi forventer at du har en velsignelse til oss. Not because of us. Ikke på grunn av oss. But because of your faithfulness. Men på grunn av din trofasthet. Your mercy. Din nåde. And your willingness to bless us. Og din villighet til å velsigne oss. So we ask that your Holy Spirit will be present in the next minutes. Så vi ber om at den hellige ånd må være til stede I de følgende minuttene vi har sammen. In a very special sense. På en veldig spesiell måte. To awaken us. For å vekke oss. To touch our hearts. For å berøre våre hjerter. And to lead us into the truth that we need to understand. Og for å lede oss inn I den sannhet som vi behøver å forstå. Be our teacher. Vær vår lærer. In Jesus' name we ask. I Jesu navn ber vi. Amen. Amen. Let's turn. It was an evening. Det var en kveld. Martin Luther was sitting in a tower. Og Martin Luther satt I et tårn. He was pondering over the letter to Romans. Og han tenkte dypt over romerbrevet. Over and over he was thinking over a certain phrase. Igjen og igjen så gikk han gjennom forskjellige spesielle fraser. And he was even fighting with this verse. Og han kjempet med disse versene. Until it dawned upon him. Inntil han lyser plutselig opp for ham. Later he described this experience in much detail. Og senere så beskrev han denne erfaringen med mange detaljer. How this one verse, this one sentence basically changes entire understanding of the gospel. Hvordan denne ene setningen faktisk talt endret hans hele syn på evangeliet. It was a passage in Romans chapter 1. Det var et vers I Romerne 1. Let's turn our Bible to Romans chapter 1. La oss slå opp til Romerne 1. Verse 16 and 17. Romerne 1, 16 og 17. Romans chapter 1, verse 16 and 17. Romerne 1, 16 og 17. The Bible reads. Der leser vi. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God to salvation for everyone who believes, for the Jew first and also for the Greek. For jeg skammer meg ikke over Kristi evangelium, for det Guds kraft til frelse for hver den som tror, for jøde først og så for greker. For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. For I det blir Guds rettferdighet åpenbart av tro til tro, som det står skrevet, den som rettferdig av tro skal leve. This is one of the most beautiful summaries of the entire gospel. Dette et av de beste sammendrag av hele evangeliet. But Luther had to fight with one concept in this passage. Men Luther måtte kjempe med et konsept I forhold til dette verset. There was one phrase that kept irritating him. Det var en liten frase der som irriterte han. It was the phrase righteousness of God. Det var den her frasen Guds rettferdighet. When we speak about this passage, we emphasize faith. Når vi leser det her, så legger vi vekt på tro. We emphasize the power aspect. Vi legger vekt på kraftaspektet. That is for everyone. These are the aspects that we are preached upon. Og vi snakker om at det for alle. Det de aspektene som vi taler om. But the one aspect that he was pondering over was the aspect of the righteousness of God. Men det aspektet som Martin Luther tenkte dypt over var Guds rettferdighet. In his mind, this concept was misplaced here. I hans sinn så var det som om det her aspektet var misplassert I teksten. Because righteousness in his mind was connected to judgment. For rettferdighet I hans sinn var forbundet med dom. He believed God to be just. Han trodde at Gud var rettferdig. Because he knew God will one day judge all people with a righteous judgment.
For han visste at Gud ville en dag dømme alle med en rettferdig dom. But as a sinner, he always feared that day. Og som en synder så fryktet han alltid den dagen. So he hoped that the gospel would present something different than the judgment. Så han håpet at evangeliet ville presentere noe annet enn dommen. And so he read here in the writing of Paul that the gospel reveals the righteousness of God. Og når han da leste i evangeliet at evangeliet åpenbarer Guds rettferdighet. When we talk about, when we think about the gospel, så er det slik at når vi tenker på evangeliet, normally we don't think so much on justice. Så tenker vi ikke så mye på rettferdighet, right? Ikke sant? Our minds think on mercy. Vi tenker på nåde. And grace. Yeah, that's the same, more possibly, yeah. And love. Og kjærlighet. But not on justice. Men ikke på rettferdighet. Yes, of course, as enlightened Adventists, we may think, of course, the cross is righteous. Yes, it's just. Og selvfølgelig som en opplyst adventist, så tenker vi, ja, korset, det er rettferdig. As if this is some necessary dogma behind. Som om det skulle være et slags dogme bak dette. But Paul doesn't say the cross is also just. Men Paulus sier ikke at korset er også rettferdig. He says in it. Han sier i det. Meaning in the gospel. Det betyr i evangeliet. The justice, the righteousness of God is revealed. Så blir Guds rettferdighet åpenbart. In other words, if you really want to understand how God is just. Det betyr at hvis du virkelig ønsker å forstå hvordan Gud er rettferdig, look to the gospel. Så les eller se på evangeliet. And so tonight, så i kveld, we want to ask a simple question that has a bottomless answer. Så vil vi stille det her enkle spørsmålet som har et bunnløst svar. An answer that will take eternity to dig into. Et svar som vil ta en evighet å grave seg ned i. How is the cross just? Hvordan er korset rettferdig? How does it reveal righteousness? Hvordan åpenbarer det rettferdighet? And I promised you we'll start simple. Og jeg, som jeg lovte dere, så skal vi starte helt enkelt. Very simple. Helt enkelt. So that every one of you can take every step and finally come to the conclusion. Slik at vi kan ta ett skritt av gangen og til slutt komme til konklusjonen. Let's ask ourselves a simple question. La oss stille oss selv et enkelt spørsmål. What is righteousness? Hva er rettferdighet? Can anyone give me from the Bible a definition? What is righteousness? Kan noen gi meg en definisjon fra Bibelen på hva rettferdighet er? What is righteousness? Hva er rettferdighet? We often talk about righteous by faith. Vi taler ofte om rettferdiggjørelse ved tro. But what is righteousness? Men hva er rettferdighet? Simply put. Okay, let's go to Deuteronomy. Thank you for that answer. Takk for svaret. La oss gå til 5. Mosebok. Deuteronomy. 5. Mosebok. Chapter 6. Kapittel 6. Verse 25. Og vers 25. Deuteronomy 6, 25. 5. Mosebok 6, 25. The Bible says, then it will be a righteousness for us if we are careful to observe all these commandments before the Lord our God as he has commanded us. Da skal det bli til rettferdighet for oss hvis vi tar oss i vare så vi holder hele dette budet framfor Herren, vår Guds ansikt, slik han har befalt oss. Can you all see the connection between the commandments and righteousness? Kan dere alle se at det er en forbindelse mellom budene og rettferdighet? There's another way to prove that. Og det er en annen måte å bevise det på. 1 John. 1. Johannes. In 1 John. 1. Johannes. Chapter 5. Kapittel 5. The Bible says, så sier Bibelen. And we're focusing on the first part of the sentence. Og vi fokuserer på den første delen av verset. 1 John 5:17-18. All unrighteousness is sin. 1. Johannes 5:17. All urettferdighet er synd. Would you agree that unrighteousness is the contrary to righteousness? Er dere enige i at urettferdighet er en direkte motsetning til rettferdighet? Now the Bible says all unrighteousness is sin, so there's no exemption. Så Bibelen sier at all urettferdighet er synd, og det er ingen unntak. So we know already what is sin. Så vi vet allerede hva synd er. What is sin? Hva er synd? It is lawlessness, right? Synd er lovløshet. So if the opposite of righteousness is lawlessness, så hvis motsetningen til rettferdighet er lovløshet, what then is righteousness? Hva er da rettferdighet?
fulfillment of the law, keeping the law. Och hålla loven, ikke sant? Does that make sense? Är det logiskt? Okay. Okay. Ellen White, my favorite theologian. Ellen G. White, som är min favoritteolog. She is able to put great ideas very simple. Hun klarer å forklare store ideer på en veldig enkel måte. Says. Og hun sier. Righteousness is obedience to the law. Hun sier rettferdighet er lydighet mot loven. Now, next point. Neste punkt. Why do we need righteousness? Hvorfor trenger vi rettferdighet? Let's go to Romans. La oss lese I Rombrevet. Romans chapter 1. Chapter 3, sorry. Romerne kapittel 3. Romans chapter 3. Romerne 3. The Bible reads in verse 23. Romerne 3, 23. For all have done what? For alle har gjort hva? Have sinned, which is transgression of the law. Alle har syndet, som å bryte loven. And fell short of the glory of God. Og mistet Guds ære, og mangler Guds ære. Now I don't know about the Norwegian, but fall short means you are lacking something. Something is missing, right? I den engelske utgaven så står det at du har kommet til kort ovenfor, now, if you, ovenfor Guds ære. Yeah. Now if you, so the idea is that because of sin, something is lacking, right? Så ideen at på grunn av synd så det noe som mangler her. Because we were disobedient, there's a lack of obedience in our past life. Fordi vi har vært ulydige, så det en mangel på lydighet I vårt liv I fortiden. Now how many people are affected by this? Og hvor mange berørt av dette? Someone here who can say honestly I've never sinned? Det noen som kan si her at de aldri har syndet? He's allowed to stand up and walk out because the sermon is not for him. Da kan han stå opp og gå ut, for det talen ikke for han. But the Bible says we all have sinned. We all have the same problem. We look back into our life and something is lacking. There's a lack of obedience. Men Bibelen sier at vi alle har syndet, så I det vi ser på fortiden, så kan vi se at det noe som mangler. Vi har alle syndet. Now, if I lack something, men hvis jeg mangler noe, I need it, right? Så trenger jeg det, ikke sant? If I lack water, I need water. Hvis jeg mangler vann, så trenger jeg vann. If I lack food, I need food. Og hvis jeg mangler mat, så trenger jeg mat. If I lack righteousness, obedience, I need obedience. Og hvis jeg mangler lydighet, så trenger jeg lydighet. So where do I get obedience? Så hvordan får jeg lydighet? Can I go back in time and be obedient once again? Like just go over my life once again and be obedient? Kan jeg gå tilbake I fortiden og liksom starte fra nytt igjen og bare være lydig? That option is not available. Den muligheten, den finnes ikke. We can face life only onwards. Vi kan bare møte livet I et fremtidsperspektiv. So I could choose to be obedient right now until I die. Så jeg kunne velge å være lydig fra nå av, inntil jeg dør. Would that be a good idea? Ville det være en god idé? It would be a good idea. Det ville være en god idé. But would it help? Men ville det hjelpe meg? If someone is in the prison, hvis noen I fengsel, because he murdered 20 women, fordi han drepte 20 kvinner, and in prison he convicts himself, og I fengselet så blir han overbevist, and says, I will never murder anyone else. Og så sier han, jeg kommer aldri til å drepe noen igjen. Till I die. Inntil jeg dør. Will the judge let him free? Tror du at dommeren vil la han gå løs? No. His future obedience does not make up for his past disobedience, right? Nei, fordi lydighet I framtiden, det kan ikke dekke over ulydighet I fortiden. Which means if you go out of this building and you live a sinless life until you die, you are still in trouble. Så det betyder att selv om du går ut av denne bygningen og lever et syndfritt liv inntil du dør, så har du fremdeles et problem. Now we make a logical conclusion. Og så det at vi kommer til den logiske konklusjonen. If I cannot provide the obedience that I need, hvis jeg ikke kan skaffe til veie den lydigheten som jeg trenger, I need it from someone else. Så trenger jeg den fra noen andre. That's logic, right? Ikke det logisk? In the Old Testament, I det gamle testamentet, people brought animals. Så kom folk med dyr. Pure animals. Rene dyr. Now you couldn't really say obedient animals, but kind of, you know, they were kind of perfect animals, right? Du kunne kanskje ikke si lydige dyr, men det var I hvert fall perfekte lyteløse dyr. So imagine you bring your little lamb that has never gone astray. Og så tenk deg at du bringer det her lille lammet ditt som aldri har faret vill. It always stood very obedient at the door of your tent. Og det har alltid vært veldig lydig og stått ved teltdøren din. It never harmed anyone. Og det har aldri såret noen. Can the death of that animal be benefit for you?
can the righteousness, the obedience of that animal be put to your account? Yes or no? Kan lydigheten til dette lammet bli tilskrevet din konto? Ja eller nei? The Bible is very clear, the blood of goats and bulls cannot atone for sin. Bibelen veldig klar på det her. Blod av bukker og kalver kan aldri forsone synd. Now you may say that is simple because animals are of a lower order of creation. Og så kanskje sier du at det jo enkelt å forstå fordi at dyrene kommer jo fra en lavere orden av skapninger. So what about humans? Så hva med mennesker? Can human obedience be transferred to another human? Kan menneskelig lydighet bli overført til et annet menneske? That was the very basis of the indulgences. Det var faktisk basis for avlatshandelen. The church taught. Kirken lærte. There were some saints. At det var noen helgener. They were so holy. Og de var så hellige. Not only lived they sinless. Ikke bare var de syndfrie. They lived so obedient that they had so much obedience that they didn't even need for themselves. De var så lydige at de hadde opphopet så mye lydighet at de trengte ikke engang all lydigheten selv. They somehow overdid it in their obedience. De gjorde faktisk for mye lydighet. So there's kind of a the overflowing obedience, something they don't need for themselves, and this is the treasure of the church. Så den overflytende lydigheten, det var kirkens eiendom. And that obedience can now be transferred from one to another. Og denne lydigheten kunne nå bli overført fra en til en annen. And the church is over this treasure, right? Og så det kirken da som tar vare på denne skatten. And there are sometimes even good sale options, right? You just pay a little and you get it. Og noen ganger så var det liksom litt salg, så du kunne kjøpe det ganske billig. Of course, this is not possible. Men selvfølgelig så ikke det her mulig. Actually, in the Bible, there were at least two people who actually offered that their righteousness be counted for someone else. Det faktisk et par tilfeller I Bibelen hvor det nevnt at noen prøvde å være rettferdig for noen andre. Who offered his own life to be a substitute for someone else? Hvem var det som tilbød sitt eget liv til å komme I stedet for noen andre? It was Moses and? Det var Moses. Who else said, like, I want to be anathema, I want to be, what's the word, I want to be accursed away from God for my people. Og hvem andre var det som sa at jeg ville gjerne bli forbannet bort fra mitt folk hvis jeg kunne frelse dem? That was Paul. Det var Paulus. And in both instances, especially with Moses, God said this is not possible. Og I begge tilfeller, spesielt ved Moses, så sa Gud det ikke mulig. And the reason very simple because even Moses and Paul and even the saints of the Catholic Church, they all had sinned. Og grunnen veldig enkel for både Moses og Paulus og helgene, de har alle syndet. So what about sinless beings? Så hva med syndløse vesener? Could an angel die for humans? Kunne en engel dø for mennesker? They are of a higher order than humans. De jo av en høyere orden enn det vi And they are sinless. Og de syndfrie. Now, the Bible actually, Ellen White actually said that this was something the angels considered. Ellen White nevner faktisk at englene, de overveiet å gjøre det. When the plan of salvation was presented to the universe, there were several angels that volunteered to be your savior. Når frelsesplan ble framlagt for universet, så var det mange engler som faktisk frivillig tilbød seg å være deres frelser. Patriarchs and prophets. I patriarker og profeter så leser vi. The angels prostrated themselves at the feet of their commander and offered to become a sacrifice for men, but an angel's life could not pay the debt. Englene bøyde seg ved Jesu føtter og tilbød å være et offer for menneskeheten, men en engels liv kunne ikke betale skylden. You may have known this before. Kanskje kjenner dere dette fra tidligere. But do you know why? Men vet dere hvorfor? Why could an angel not pay the debt? Hvorfor kunne en engel ikke betale prisen? Now go with me to a very unpopular parable of Jesus. La oss gå til en veldig upopulær lignelse som Jesus fortalte. I've never heard a sermon on this except my own sermon here. Jeg har aldri hørt en tale om denne lignelsen utenom min egen tale her. And you will see in a minute why. Og kanskje vil dere forstå hvorfor. Luke 17. Lukas 17. Luke 17 verse 7 and till 10. Lukas 17, 7-10. The Bible says. Så sier Bibelen. And which of you, having a servant plowing or tending sheep, will say to him, when he has come in from the field, come at once and sit down to eat?
Hvem av dere som har en tjener som pløyer eller gjeter sauer vil si til ham når han kommer inn fra marken, kom straks og sett deg ned for å spise? But will he not rather say to him, prepare something for my supper, and gird yourself, and serve me, till I have eaten and drunk, and afterward you will eat and drink? Men vil han ikke heller si til ham, gjør i stand kveldsmaten for meg, og bind klærne dine rundt deg, og tjen meg til jeg har spist og drukket, og etterpå kan du selv spise og drikke? Now listen carefully. Does he thank that servant because he did the things that were commanded to him? I think not. Så hør nøye etter her I vers 9. Takker han denne tjeneren fordi han gjorde det som ble pålagt ham? Det tror jeg ikke. So likewise you, when you have done all those things which you are commanded, say we are unprofitable servants, we have done what was our duty to do. Slik det også med dere, når dere har gjort alt det som pålagt, skal dere si, vi unyttige tjenere, vi har bare gjort det vi var skyldige til. We don't like that parable. Vi liker ikke den lengelsen. Because if we have done a lot for the Lord, for vi har gjort så mye for Herren, we are looking forward to some accolade in heaven, like some praise. Og vi tenderer til å se frem til noe pris I himmelen. When we've done some mission work, we accept that somehow we have merited something, right? Og så det som om når vi har gjort noe misjonsarbeid, så har vi en tendens til å føle at vi har fortjent noe. But the Bible is very clear. Men Bibelen veldig klar. Now listen carefully. Lytt nøye til det her. Don't fall from your chair. Ikke fall av stolen. Even if you would live a sinless life from beginning to end. Selv om du skulle leve et syndfritt liv fra begynnelse til slutt. You would just have received level zero, not even one little bit of merit. Så hadde du ikke engang kommet opp til nivå null når det gjelder å få kredit på kontoen. That's kind of sobering, right? Det ganske tankevekkende. Now, why is that so? Hvorfor det slik? Why is there no merit in what we do, even if we are obedient? Hvorfor det ikke noe fortjeneste I det vi gjør, selv om vi lydige? Listen to Paul as he explains this idea in 1 Corinthians 9. La oss lytte til Paulus I det han forklarer dette I 1. Korinterne kapittel 9. 1 Corinthians 9, verse 16. 1. Korinterne 9:16. Listen to Paul. Hør på Paulus her. For if I preach the gospel, I have nothing to boast of, for necessity is laid upon me. For dersom jeg forkynner evangeliet, så det ikke til ros for meg, for det en tvang som ligger på meg. Nowadays we kind of have a different approach than Paul. I disse dager så har vi liksom en litt annen tilgang til det enn Paulus. If a pastor or evangelist preaches a good sermon, we kind of try to lift him up. Hvis en pastor eller en evangelist som har en god tale, så har vi en tendens til å prise han og love Paul han. But Paul says, if I do the work of God, I have done nothing special. Men Paulus sier her at hvis jeg gjør Herrens verk, så har jeg ikke gjort noe spesielt. He even goes too far to say, woe to me if I don't do it. Han går faktisk så langt at han sier, ve meg hvis jeg ikke gjør det. In our mind it's of different, right? Like, if I don't do nothing, if I do nothing, that's okay, and if I do something, God is specially proud of me, right? Men vi har tendens til å tenke at hvis jeg gjør ingenting, så det greit, og hvis jeg gjør noe litt mer, så Gud virkelig stolt av meg. Now, why would Paul say, I need to preach the gospel, I must be obedient? Hvorfor sier Paulus, jeg må forkynne evangeliet, jeg må være lydig? Galatians 1, verse 15. La oss gå til Galaterne 1. We already saw this in some of the presentations. Galaterne 1:15, vi har allerede sett på det I en av presentasjonene. We are now about to identify a very significant point. Og vi ved å definere et veldig viktig punkt her. Galatians 1, verse 15. Galaterne 1:15. Paul says. Der sier Paulus. But when it pleased God who separated me from my mother's womb and called me through his grace to reveal his son in me that I might preach him among the Gentiles. Men da det behaget Gud, han som utvalgte meg fra mitt mors liv og kalte meg ved sin nåde og åpenbare sin sønn I meg for at jeg skulle forkynne ham blant hedningefolkene. Why was Paul saying that he needed to preach the gospel? Hvorfor sier Paulus her at han trengte å forkynne evangeliet? Because he was made for that very reason. Det fordi han var skapt nettopp av den grunn. Now let me explain this. La meg forklare det her litt dypere. If I am an engineer, which I am not.
Hvis jeg skulle være en ingeniør, som jeg ikke construct a machine. Og så utviklet jeg en maskin. For a specific purpose. For en helt spesiell hensikt. And the machine works fine. Og så virket maskinen veldig godt. Do I start to praise the machine? Begynner jeg å prise maskinen? Thank you for working so fine. Og sier jeg, tusen takk for at du arbeider så godt. No, this is what Paul is saying. I was made for that purpose, therefore there's nothing I can boast of. I was made for that. Og det det Paulus sier her. Jeg ble skapt nettopp for den hensikten, og derfor det ingenting jeg kan rose meg av. And because I was made for that, nothing which I do is a merit that could be transferred to someone else. Og fordi jeg ble skapt til å gjøre dette, så det ingenting som en fortjeneste som jeg kan overføre til noen andre. Remember the story of the 10 virgins? Husker dere historien om de 10 jomfruene? They were waiting for the bridegroom. Som ventet på brudgommen. And then 5 of them have more oil than the other ones. Og så var det 5 som hadde mer olje enn de andre. And then the five foolish ones come to the wise ones. Og så kommer de 5 ukloke til de vise. And say, let's do some oil sharing. Og så sier de, kan dere ikke dele litt olje med oss? Sharing is caring. Ja, det fint å dele. You're Christians, give us something. Dere kristne, vær så snill og gi oss noe. What do they say? Og hva sa de da? They say no. Nei. But they don't say no because they say, oh, we don't like you. Men de sa ikke nei fordi vi ikke liker dere. They don't say no because you should be punished. De sa ikke nei fordi de ønsket at de andre skulle bli straffet. They say no because they can't. De sa nei fordi de ikke kunne gjøre det. Character and righteousness cannot be transferred by someone who was made. Karakter og rettferdighet kan ikke bli overført av noen som skapt. Because the very moment he was made, God had a plan for him. For i det øyeblikket noe ble skapt, så hadde Gud en plan for det. And even when he does everything that God commanded, he still had just done his duty. Og selv om han bare gjør alt det han var skapt til, så har han bare gjort sin plikt. Now you say amen, but this really created a problem in the universe. Du sier amen, men det skapte virkelig et problem i universet. Because if every being that is made cannot work something that would produce merit that is transferable. For hvis ingen som skapt kan producere någon förtjänst som kan överföras, then the only hope to get an obedience that is transferable, så det eneste hopp om att få en lydighet som kan överföras, would be someone that is not made, someone that is not dependent on God. Och få det från en som inte är skapt, en som inte är avhängig av Gud. Let me illustrate this with a very crooked example. It's very crooked, but it kind of gives you a glimpse of the idea. Låt mig illustrera det här med ett väldigt dåligt exempel. Det är ett dåligt exempel, men det kan ge dig en idé. I said it's crooked, so you're yeah, yeah, yeah. Who of you has children? Vem av dere har barn? Okay. If you sent your children in the garden saying, "Do the garden." Hvis dere sendte barna deres til hagen og sa, "Gjør hagearbeid." Do you expect your children to do that? Så forventer dere at barna deres gjør dere det? Yes. Ja. You're the father and the mother of the children. They're dependent on you, right? Så dere far og mor, og barna avhengig av dere, ikke sant? If they're 2 or 3 or 4 or 7, 8, 9, 10 years old, you don't praise them for being obedient. Og hvis de 7, 8, 9 år, så lovpriser dere ikke dem for å være lydige. You may thank them, of course, yes. Det kan godt hende du sier takk og alt det der. But if your neighbor, men hvis du en nabo, that is not dependent in any way from you, hvis en nabo som ikke avhengig av deg i det hele tatt, does your garden voluntarily, og som arbeider i hagen din helt frivillig, you will say, I owe him something. Så kan det hende at du føler at du skylder han noe. You understand the concept? Kan dere se konseptet her? Whenever there is a being that is made, there's nothing that can be transferred to someone else. Hver gang det et vesen som skapt, så det ikke noe som kan overføres til noen andre. So the question in the universe was, is there someone that is not dependent for life on God the Father? Så her var spørsmålet, det noen i universet som ikke avhengig av liv fra Faderen? John 1, verse 1. Og så leser vi Johannes John 1, verse 1. 1:1. In the beginning. I begynnelsen.
In the beginning, there was the Word. Var ordet. And the Word was with God, and the Word was God. Og ordet var Gud, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Someone who was with God and still was God. En som var med Gud og allikevel var Gud. Someone about whom God the Father says in Hebrews 1 verse 8, your throne is from everlasting to everlasting. En om vem Faderen sier I Hebreerne 1:8, din trone Gud fra evighet till evighet. Listen to Ellen White. Hör vad Ellen White säger här. Christ is the pre-existent, self-existent Son of God. Kristus är den förexisterande, självexisterande Guds son. In speaking of his pre-existence, Christ carries the mind back through dateless ages. I det Kristus snakker om sin forexistens, så tar han sinnet tilbake til tider som ikke kan settes dato på. He assures us that there never was a time when he was not in close fellowship with the eternal God. Og han forsikrer oss at det aldri var en tid hvor han ikke var I nært fellesskap med den evige Gud. Listen to this. Og hør på dette. His divine life could not be reckoned by human computation. Hans guddommelige liv kunne ikke bli regnet ved menneskelig utregning. The existence of God before his incarnation is not measured by figures. Kristi eksistens før han ble kom her til jorden kan ikke måles I tall. You know what that means? Vet dere hva det betyr? He had no beginning. Det betyr at han ikke hadde noen begynnelse. Because if he had a beginning, even if it's trillion point trillion to the power of trillion years ago. For selv om for hvis han hadde en begynnelse selv hvis det var trillioner av trillioner av trillioner av år år før. You can find a number describing that distance. Så kan du finne et tall som beskriver den distansen. But it cannot be described by numbers. Men det kan ikke beskrives av tall. Ellen White says he was God in the highest sense. Ellen White sier at han var Gud I høyeste grad. My friends, there's a movement underway even in the Adventist church in some circles. Venner, det en bevegelse selv innen adventbevegelsen I visse kretser. People not only claiming that the Holy Spirit does not exist. Ikke bare mennesker som sier at den hellige ånd ikke eksisterer. But saying that Jesus is the true biological son of God. Men som sier at Jesus på en måte den sanne biologiske Guds sønn. Saying he had a beginning. Og det vil si at han hadde en begynnelse. And they bring a lot of Bible verses and Ellen White quotations on the human premise. Og så kommer de med mange bibelsitater og Ellen White sitater på deres egne premisser. Doing a kind of Adventist version of scholasticism. Det en slags adventistisk versjon av skolastisismen. But what they mostly don't know and I know and I don't suspect they are trying this on purpose. They're not doing it. Men det som de fleste av dem ikke vet og jeg tror heller ikke at de gjør det med dårlig vilje. Without knowing it undermines the very foundation of the righteousness of the gospel. Er at de ikke forstår at dette undergraver selve grunnlaget for evangeliet. Because if Jesus came into existence. For hvis Jesus kom inn til eksistens på et eller annet tidspunkt. Then God the Father brought him into existence. Så ville Gud Faderen ha brakt han inn I eksistens. And therefore God the Father had a purpose for him. Og derfor ville Faderen ha hatt en hensikt for ham. And so everything he would do would be his duty because he was brought into existence for that reason. Og alt som han da gjorde ville bare være en plikt for ham, for det var det han var skapt til, det var hans hensikt. And then his obedience he would need for himself. Og da ville han ha trengt lydigheten sin for seg selv. Like the angels and like all unfallen beings. Slik som englene og slik som alle andre fallne vesener. Men Ellen White sier. Listen to this. Hør på det her. Never forget that statement. Glem aldri det her sitatet. In Christ is life. I Kristus liv. Original. Originalt. Unborrowed. Det ikke lånt. Underrived. Og det ikke overdratt. That very word, underrived, is the basis of the gospel. Det ord her, overdratt, grunnlaget for evangeliet. Because he did it voluntarily. For det han gjorde det frivillig. Now the next point is very simple.
Och det nästa punkt är väldigt enkelt. Not only must his obedience be voluntary, it must be true obedience. Icke må bara hans lydighet vara frivillig, men det må vara sann lydighet. So he that was God in the fullest sense put himself under God the Father and became obedient. Så han som var Gud i högste grad satte sig själv under Fadern och blev lydig. Hebrews 5 verse 8. Hebreerne 5:8. Clearly spells this out. Förklarar det här mycket tydligt. Hebrews 5 verse 8. Hebreerne 5:8. Through though he was a son, yet he learned obedience by the things which he suffered. Och selv om han var son, lärde han lydighet vid det han led. Galatians Philippians tells us that he was in the form of God and then he became a servant. Filippenserbrevet säger att han var i Guds skickelse, men han tog en tjänarskickelse. Now do you know any story where Jesus voluntarily obeyed and did something which he did not necessarily need for himself? Känner ni en historia där Jesus adlöd och gjorde något som han inte nödvändigtvis trängte för sig själv? Remember when John the Baptist preached at Jordan River? Husker dere når Johannes døperen forkynte ved Jordanelven? And all the people would came to be baptized. Og alle folk kom til han for å bli døpt. And in that queue. Og så i køen der. Very humble. Veldig ydmyk. Stod a carpenter from Nazareth. Der stod en snekker fra Nazareth. And when it was his turn. Og når det ble hans tur. John the Baptist said, "You don't need to be baptized." Så sa døperen, "Du trenger ikke til å bli døpt." There's no need for you. Det ikke no. Du trenger det ikke. What did Jesus say? Og hva sa Jesus da? He said, oh, okay, I can. Sa Jesus, ja, det gjør det. Nei, da behøver jeg ikke å gjøre det. He said, han sa, let it be done, suffer it. La det bli slik. For though all righteousness will be fulfilled. For således sømmer det seg for oss for å fullbyrde all rettferdighet. Have you ever wondered what he meant when he said all righteousness will be fulfilled? Er det noen som forstår hva det betyr å fullbyrde all rettferdighet? He was saying, I am obedient, although I don't need that obedience for myself, I bring an obedience that can be transferred. Han sa, jeg trenger ikke denne lydigheten for meg selv, men jeg bringer til veie en lydighet som kan bli overført. That's why in Daniel 9:24 it says that an everlasting righteousness will be brought in. Det derfor det står i Daniel 9:24 at han skal bringe inn en evig rettferdighet. A righteousness that is transferable because he was fully God. En rättfärdighet som kan överföras för det han var fullständig Gud. But also a righteousness that totally fits us, so he must be a human like us. Men också en rättfärdighet som passar oss fullständig för det han blev ett människa som oss. In other words, if he's only human, it cannot be transferred. Med andra ord, hvis han bara var människa, så kunde inte denna rättfärdigheten bli överförd. If he's only God, it's not real right obedience. Och hvis han bara var Gud, så ville det inte vara verklig lydighet. You know, his obedience really matches our problem. Hans lydighet passar verkligen till vårt problem. Let me give you a few examples. Låt mig ge dig några få exempel. Why do people sin? Varför synder människor? Some people sin, say I sin because I'm poor. Någon säger jag synder för det jag är svag. Therefore I stole this. Och för det jag är fattig, därför stjal jag det för det jag var fattig. So Jesus put himself into a situation where his life matched that situation. He became poor. He went into a poor family. Och så var det att Jesus satte sig själv i dessa skorna och kom in i en fattig familj. Some say I sin because of my genes. Have you heard that? Någon säger jag synder på grund av genen mina. Har du hört den versionen? I need to blame my sins, my genes. Jag skyller inte på genen mina. So when Jesus wrote his life plan, så när Jesus skrev sin livsplan, he picked the family. Så puttet han sig själv i den familjen. That if you go back the generations, som hvis du går bak i generationerna, you find murders. Så finner du mordere, adulterers, folk som bedrev hor. All that sort of things. All disse tingene. All these genes carried through. All disse genene kom igjennom. Now some people say I'm sinning because of my environment. Och så är det någon som säger jag synder på grund av det miljö jag är i. Let me ask you, what is the worst town in Norway when it comes to morality? Låt mig ställa ett spörsmål. Vad är den värsta byn i Norge när det kommer till moral? Oslo. Oslo. Okay. I never thought of Oslo as being very immoral. Jag trodde aldrig att Oslo var väldigt. Let's imagine immoral. Someone comes to you.
Men la oss forestille dere også at noen kommer til dere. It says, I have lived in Las Vegas for 30 years and I've never sinned with my thoughts. Hvis noen kom til dere og sa, jeg har bodd i Las Vegas i 30 år, og jeg har aldri syndet selv i tankelivet mitt. That's what Jesus did, right? Det var det Jesus gjorde, var det ikke det? He lived in Nazareth. Han bodde i Nazaret. He didn't live as a monk in the desert just trying to become holy. He lived in the very dirt of society. Han bodde ikke som en munk i ødemarken og bare prøvde å bli hellig, men han bodde i det her skitne miljøet. Some people say I sin because others talk bad about me. Noen sier jeg synder fordi andre snakker dårlig om meg. So Jesus chose a life plan where everyone almost thought he was a bastard. Så Jesus, han valgte en livsplan hvor alle nesten trodde at han var en horunge. Come on, your wife went to her sister, came back pregnant. Not to her sister, to her relative, came out pregnant, the Holy Spirit. Du vet, mora di gikk til slektningen og hun ble gravid. Kan det være den hellige ånd? Have you thought about this, that Jesus had always bad talking in his back? Har dere tenkt på det at Jesus alltid hadde de her dårlige samtalene om han bak ryggen? Some people say, I sin because I have older brothers that annoy me. Noen sier, jeg synder fordi jeg har eldre brødre, og de så irriterende. My siblings are so bad. Mine søsken, de så dårlige. You realize Jesus had older brother that constantly annoyed him. Vet dere at Jesus hadde eldre brødre som hele tiden prøvde å irritere han? Some people say, I sin because I'm single. Noen sier jeg synder fordi jeg enslig. Jesus was single all his life. Men Jesus var enslig hele livet. Someone asked me later, like, what about those who say I sin because I'm married? But anyway. Noen spurte meg om hva hvis man sier, hva hvis man spør, sier jeg synder fordi jeg gift, men det vil jeg ikke gå inn i. So the point is, of course, he could not bring like every feasible, like every thinkable situation, but every principle was being dealt with in his life. Så poenget her at han kunne ikke sette seg inn i hver tenkelig situasjon, men prinsippet klart, ikke sant? Some people say I sin because I have no education. Noen sier jeg synder fordi jeg ikke har noen utdannelse. Jesus had not even a primary school degree. Jesus, han hadde ikke engang folkeskolen. Whatever your situation is. Samme hva situasjonen Some people say I sin because of the church. The church made me sin. Noen sier jeg synder på grunn av menigheten. Det menigheten som får meg til å synde. He lived in a rigid, apostate church. Han levde i en frafallen, dårlig menighet. Some say I sin because of the nation of politics. Noen sier jeg synder på grunn av nasjonen og politikken der. He lived under a dictatorship. Han levde under et diktatorherredømme. For every sin in our lives, there's an obedience that can be matched to our life. Så for hver eneste synd i våre liv, så det en lydighet som kan passe oss. So in other words, whenever he was obedient, the heavenly treasure actually got filled. Så hver gang han var lydig, så var det som om det himmelske forrådshus det ble fylt. Now here's a simple principle. If I do a little sacrifice, I earn a little merit, right? Så her et lite eksempel her. Hvis jeg gjør et lite offer, så tjener jeg litt, ikke sant? If it's a big sacrifice, it's a big merit. Hvis jeg offrer mye, så tjener jeg mye. What if it's an eternal sacrifice? Men hva hvis det et evig offer? It's an eternal merit. Så det en evig fortjeneste. But there's something else. Men så det også noe annet her. Because he did not only need to bring us obedience. Han trengte ikke bare å bringe oss lydighet. He also needed to take our sins. Han behøvde også ta våre synder. How many sins did he take? Hvor mange synder tok han på seg? The Bible says all. Bibelen sier alle. Let's try to understand this. John 8 verse 44. La oss prøve å forstå det her. 36. John 8, 36. Johannes 8, 36. Read that verse with me. Johannes 8:36, la oss lese det sammen. John 8, verse 36. Johannes 8:36. And you know this. Og dere kjenner det verset. The Bible says. Bibelen sier. Therefore, if the Son makes you... No, that's 34. Most assuredly, I say to you, whoever commits sin is a slave to sin. Så det vers 34. Jesus svarte dem, sannelig sier jeg dere, den som gjør synd er syndens slave. Okay, let me try to illustrate this. La meg prøve å illustrere det her for dere. Who of you has a son? An older son, like 16, 17, 18. Hvem av dere har en sønn? Imagine your son. Forestill dere at deres sønn goes to the internet. Går på internett. And he's chatting all the time. Og så snakker han på internett hele tiden. And finally he went into an airport.
Och till sist så reiser han till en flygplats. Sits on a plane. Och så sätter han sig på ett fly. Flies towards Iran, towards Iraq or Syria. Och så flyr han till Irak eller Syria. Because in the internet he made contact with the ISIS terrorists. För på internet så har han kommit i kontakt med ISIS-terroristerna. And they have told him, come to us, come to us. Och de har sagt, kom till oss, kom till oss. And he was deceived and he gets on the plane and he flies to the ISIS territory. Och han kommer på flyet och så flyr han över där till ISIS. And he steps out of the plane. Och så går han ut av flyet. And they bind him. Och så, And they bind him. Och så slår de han. Make him a prisoner. Och så sätter de han i fång till fånge som en slave. That's how sin works, right? Det är sånt som synd fungerar. We chat with it. Vi leker med det. It kind of says, come, come, come. Och så säger den, kom, kom, kom. We think it's a great idea. Och så syns vi det är en fantastisk idé. Although it's totally stupid. Selv om det är helt dumt. And then we are bound. Och så blir vi slått. Now. If you're bundet, så blir vi bundet. Now, if you're the father or the mother. Hvis du er moren eller faren, would you try to rescue that child, yes or no? Ville du prøve å redde den yes or no? Sønnen, ja eller nei? Okay. Ja, selvfølgelig. How would this rescue mission look like in a Hollywood movie? Hvordan ville den her misjonen å frigjøre sønnen din se ut i en Hollywood-film? In a Hollywood movie. I en Hollywood-film. The hero would now appear. Så ville helten komme på banen. And somehow he would make his way into the desert of Syria. Og på en eller annen måte så ville han komme inn i ødemarken der i Syria. He would find the terrorists. Og så ville han finne terroristene. He would kick them. Bam, bam, bam. Og så ville han sparke, slå Kill dem, og drepe dem, og stikke dem. And then he would take the child. Og så ville han ta barnet. And triumphantly take it back. Og i triumf ta det tilbake. And a nice music and everyone like... Praise the Lord. Och så vill det vara fin musik och så vill alla si pris Herren. Many of us. Många av oss. Think that Jesus saves us like this. Tror att Jesus frälser oss på den måten. The question. Spørsmål. If the superhero would do this like this. Hvis den här superhelten ville göra det på denna måten. Would the ISIS terrorists say that was just? Ville ISIS-terroristerna då si det var rättfärdig? No. No. Nej. To a certain degree, they had a right to that child. For på en måte så hadde de jo rett til det barnet. På en Because viss måte. He voluntarily placed himself under their control. For han kom frivillig og la seg selv under deres kontroll. And so the mere use of force might be very heroic, but it would never be just. Så bruke makt kunne virke som å være en stor helt, men det ville ikke være rettferdig. Now the question is. Så spørsmålet er. How could Jesus save us so that even listen carefully, like that even Satan would say that was just? Så hvordan kunne Jesus frelse på oss på en måte hvor selv Satan ville si at det rettferdig? Because in the gospel the justice, the righteousness of God is revealed so much that even Satan finally will acknowledge it. For i evangeliet så Guds rettferdighet åpenbart så klart at selv Satan til sist vil anerkjenne det. Back to our example with the terrorists. La oss gå tilbake til scenarioet vårt. Under which circumstances would the terrorist let your child go? Under hvilke omstendigheter ville terroristen la ditt barn gå? If someone would give a substitute, someone would take the place, right? That would be a just operation. Hvis noen ville ta plassen for det barnet, det ville være en rettferdig handling. Now at that point the illustration becomes a little bit unrealistic. Og akkurat nå så blir situasjonen eller illustrasjonen litt urealistisk. It worked better a few last year. It worked better last year, you will find out. Det ville ha fungert bedre i fjor. Dere vil finne ut av hva det betyr. Imagine the US president. Forestill dere at presidenten i USA. Last year with Obama it was kind of imaginable, but you know, just for illustration's sake. I fjor med Obama så kunne man kanskje forestille seg, men det her altså bare for illustrasjonens skyld. Imagine the US president would say and phone the terrorists and say. Forestill dere at presidenten i USA ringte opp terroristen og sa. Would you lead that child free? I will take his place. Kan du la det barn gå fri fordi at jeg vil ta hans plass? You think the terrorist would take the deal? Tror du at terroristene ville være glad for den dealen? Why? Hvorfor? Because they do not fight against that child or a journalist or whatever who they've taken.
For de kjemper jo egentlig imot det barnet eller den journalisten som de har tatt I fange. They fight against the president. De kjemper imot presidenten. So if they take an American soldier or an American journalist, it's only to hurt the president and, you know, the nation. Så når de tar en soldat eller en journalist, så det egentlig bare for å såre nasjonen. In the same way, Satan does not really fight against us, he's fighting against Jesus. På samme måte så det at Satan, han kjemper egentlig ikke bare mot oss, han kjemper mot Jesus. So Jesus voluntarily said, let them go, you can have me. Og derfor var det at Jesus sa frivillig, la dem gå, dere kan ha meg. You can do whatever you wish. Du kan gjøre hva enn du vil. Whatever your hellish brain may think. Hva enn din onde hjerne fra helvete kan tenke opp. You can all your hellish lust play out at me. Med alle dine helvetes lyster så kan du spille mot meg. If you lead them free. Hvis du lar dem gå fri. You know when Jesus stood and Barabbas together. When Jesus and Barabbas stood together. Når Jesus og Barabbas sto sammen. And the humans, and the people could choose. Og menneskemengden kunne velge mellom dem. They chose Barabbas. Så valgte de Barabbas. Because who was influencing them? For hvem var det som influerte dem til å gjøre det? Ellen White clearly says demons were present. Ellen White sier klart at demoner var der. And when the demons saw the choice, Jesus or a human. Demonene så at valget var mellom Jesus eller Barabbas. And they said, we want Jesus. Og så sa de, vi ønsker å drepe Jesus. Jesus understood this. Og det forstod Jesus. In the Garden of Gethsemane, he said to the soldiers, now is the hour of darkness. Og derfor sa han I Getsemane hage, nå mørkets time kommet. He understood that voluntarily he would take the place of humanity in a very just manner, so humanity would be free. Han forstod at nå var tiden kommet hvor han ville ta menneskehetens plass på en veldig rettferdig måte, slik at menneskeheten skulle bli fri. And by the way, if this was to be a real just deal. Og hvis det skulle være en virkelig rettferdig handling. Satan could not have anything in Jesus. Så kunne Satan ikke ha noe å henge Jesus på. Let me illustrate this. La meg illustrere det. Can I give you? Can I have this? Yes, this. Your Bible. Your Bible. Yeah. Give me your Bible. Thank you. Kan jeg få Bibelen din? If I take this Bible, what's your name? Rebecca. What? Vibeke. If I take the Bible of Vibeke. Hvis jeg tar Vibekes Bibel. And I ask her, can we change? I give you the Bible and you give me your glasses. Og så sier jeg, kan vi bytte? Jeg gir deg Bibelen din, og du gir meg brillene dine. Is that a just deal? Det en rettferdig handling? No, because it already belongs to her, right? Nei, for den Bibelen tilhører jo allerede henne. But if I take my Bible, men hvis jeg tar min Bibel, where she has nothing, no possession on it, som hun ikke eier I det hele tatt, and I say, do you want to have my Bible for that glass? Og så sier jeg, kan vi bytte min Bibel mot brillene dine? That would be a just deal, right? Så ville det være en rettferdig, hva heter deal? So if Jesus had just committed avtale. So if Jesus had just committed one single sin, the entire deal would not be just. Så hvis Jesus bare hadde gjort en gal handling, så ville hele denne avtalen ikke fungere. Because Satan could have said, he belongs to me anyway, bring me someone that is new. For Satan ville ha sagt, han tilhører meg uansett allerede, så kom med en ny person som kan klare det. Can you see how frail the entire, like how subtle the, what's the word? Like how difficult the operation was. Kan dere se hvor vanskelig egentlig den redningsaksjonen var? He must have been fully God so that obedience can be transferred. Han måtte være fullt ut Gud slik at lydigheten kunne overføres. He must be fully human in order that it is real obedience. Og så måtte han være fullt ut menneskelig for at det skulle være virkelig lydighet. And then he must be a sinless human so that the deal with Satan is just. Og så måtte han være en syndfri menneske slik at avtalen med Satan eller den her handlingen, den byttehandelen kunne være rettferdig. Imagine. Kan dere forestille dere det? You need to substitute for your child. Forestill deg at du må finne noen som kan komme I stedet for barnet ditt. And the terrorists are letting your child go. Og terrorist, du finner en, og terroristene lar barnet gå. On the condition. På den betingelse. That they can do everything they want on you. At de kan gjøre hva de vil med deg. And you are not allowed to fight back. Og du skal ikke kjempe tilbake. Jesus could have fought back with his divinity, but he was not allowed to, because then it would be unfair. Jesus kunne ha kjempet og slått tilbake med sin guddommelighet, men da ville det ikke vært rettferdig. Do you now know why he trembled?
Vet du hvorfor han skalv? In the garden of Gethsemane. Hvorfor han skalv i Getsemanehagen? And he thought, like, is there another way? Han tenkte, er det en annen mulighet? We say Jesus died for me. Og vi sier Jesus døde for meg. And we have often no idea how deep the issue was. Og ofte har vi ingen idé om hvor dyp den her hele handlingen var. But it becomes even more intense. Men det blir enda mer intenst. Because while Jesus was in the hands of Satan. For mens Jesus var i Satans hender. And this Satan is more cruel than any ISIS terrorist that ever lived. Og denne Satan, husk på det, han verre enn noe ISIS-terrorist som noen gang har levd. He tortured him not only physically, but mentally, spiritually, in every possible way. Han torturerte han ikke bare fysisk, men mentalt og åndelig på hver mulig tenkelig måte. And at the very same time, og på samme tid, Jesus was also under the just judgment of an almighty God. Så var Jesus også under dommen av en rettferdig Gud. So his father, så hans far, the almighty God, den allmektige Gud, would look at him, så på ham, as if he was a commander of Auschwitz. Commander of Auschwitz. Som om han var en av de generalene i Auschwitz. As if he would have raped thousands of women. Som om han ville ha voldtatt tusener av kvinner. As if he had abused all these children. Som om han hadde seksuelt misbrukt sine barn. Because he took all that sins on him. For han tok all denne synden på seg. So he was in the hands of Satan and could not fight back so that humans could be let free. Så han var i Satans hender og kunne ikke kjempe tilbake for at menneskeheten skulle bli frigitt. To have a righteous deal. For at de kunne ha en rettferdig overenskomst. And he suffered the righteous judgment from an almighty holy God at the very moment. Og samtidig, i det samme øyeblikk, så led han en rettferdig Guds dom og vrede. Can there be a worse situation? Kan du forestille deg en verre tenkelig situasjon? All this needed to be in place at the same time. Alt dette trengte å skje på samme tid. Remember, he still was fully God, otherwise this obedience would not even be transferable. Og husk at han var fremdeles fullstendig Gud, for hvis ikke så kunne ikke han ha overført denne rettferdigheten. He was fully human. All these different issues had to meet at once. Fullt Gud, fullt menneske, alle disse forskjellige elementene måtte møtes i ett punkt. Now at this point it almost gets mind-blowing. Og på dette punktet så blir det nesten slik at det umulig å fatte. What is the righteous judgment on sin? Hva den rettferdige dom over synd? Tell me. Fortell meg det. What kind of death? Døden. Hva slags død? The Bible tells us that there are two kinds of death. Bibelen sier at det to typer død. The first death. Den første død. Which is sleep that everyone will end. Hvor du bare sover. And the second death. Og den andre død, som evig, evig død. Question, did Jesus suffer the first or the second death? Spørsmål, led Jesus den første eller den andre død? Now if he died for me, så hvis han døde for meg, in the sense that I need to experience, I do not to experience what he experienced, slik at ikke jeg trenger å erfare det han erfarte, if Jesus doesn't come back soon, I will die the first death. Så vet dere at hvis Jesus ikke snart kommer tilbake, så vil jeg dø den første død. The first death is a consequence of sin, but it's not the penalty of sin. Den første død en konsekvens av synden, men den ikke syndens lønn. The penalty of sin is eternal death. Syndens lønn evig død. Now, don't answer me, just think. Ikke svar meg nå, bare tenk. Don't raise your hand, don't shout, just think. Ikke reise opp hånda, ikke si noe, bare tenk. If Jesus died for my sins, the eternal death. Hvis Jesus døde for mine synder i en evig død. Why was he alive 3 days later? Hvorfor levde han da igjen 3 dager senere? Would not Satan say, wait a minute? Vil ikke Satan si, vent. We choose, you come in instead of the humans.
du Satan vil si da, du kom jo isteden for menneskeheten. If humans would have died the second death, they would never resurrect. Hvis mennesket hadde dødd den andre død, så ville de aldri ha stått opp igjen. So if God comes down from heaven and just resurrects Jesus, how can that be just? Så hvis Gud kommer ned fra himmelen og reiser Jesus opp, hvordan kan det være rettferdig? Now listen to me. Hør på meg her. Listen to the Bible. Hør på hva Bibelen sier her. John 10. Johannes 10. John 10. Johannes 10. John 10 verse 18. Johannes 10 vers 18. No one takes it from me. Ingen tar det fra meg. But I lay it down of myself. Men jeg gir det av meg selv. Talking about his life. Han taler om sitt liv her. I have power to lay it down. Jeg har makt til å sette det til. And I have power to take it again. Og jeg har makt til å ta det igjen. This command I received from my father. Dette budet har jeg fått fra min far. Listen to me and think. Hør på meg nå og tenk. When Jesus died on the cross. Når Jesus døde på korset. If it was a just operation. Hvis det her var en rettferdig operasjon. He suffered eternal death. Så led han den evige død. Meaning, som ville bety, he was cut off, at han var helt avskåret, from the life in God the Father, fra livet som han kunne få fra Gud, which he had participated because he was from Mary, because Mary was, you know, created by God. I det livet som han hadde fått gjennom Maria, som da igjen var skapt av Gud. His human life was cut off from God forever. Hans menneskelige liv var avskåret fra Gud for evig. If God the Father with his own life would have brought Jesus back, it would have been unjust. Hvis Gud Faderen ved sitt eget liv hadde brakt Jesus tilbake, så ville det være urettferdig. And Satan would have protested. Og Satan ville ha protestert. But the Bible says something that I cannot explain, but I can just preach it to you. Men Bibelen sier noe som jeg ikke kan forklare, men jeg kan bare forkynne det for dere. When the angel came from heaven, når engelen kom fra himmelen, and said the Father calls you, og sa Faderen kaller deg, he did not bring life with him. Så tok han ikke med seg liv. The Bible says Jesus, being dead, det står at Jesus, i det han var død, the life in him back. Tok livet i seg tilbake. Ellen White says. Og Ellen White kommenterer det her. And that is just mind-blowing. Og det her helt utrolig. She says. Hun sier. Wait. Here. I am the resurrection and the life. He who had said, I lay down my life that I might take it again, came forth from the grave to life that was in himself. Jeg oppstandelsen og livet. Han som sa, jeg legger ned livet mitt for at jeg skal ta det tilbake, kom ut fra graven i det livet som var i ham selv. Humanity died, divinity did not die. Menneskeheten i ham døde, guddommeligheten døde ikke. In his divinity, Christ possessed the power to break the bonds of death. I sin guddommelighet så hadde Kristus kraft til å bryte dødens bånd. He declares that he has life in himself to quicken whom he will. Han erklærte at han har liv i seg selv til å oppreise dem han vil. A few people had been resurrected before. Det var noen få som hadde blitt reist opp tidligere. Moses was resurrected. Moses hadde blitt reist opp. Elijah resurrected a boy. Elias hadde reist opp en gutt. Elisha resurrected a boy. Elisha også. Someone was resurrected by touching the bones of Elisha. Og noen hadde stått opp ved å berøre Elias ben. There were some children raised by Jesus. Og det var noen barn som ble vekket opp av Jesus. Lazarus was raised before. Lazarus hadde blitt vekket opp av Jesus. And in every case it was like this. Og i hver eneste tilfelle så var det som dette. These people were in the grave. Disse menneskene var i graven. Like in a prison. Som i et fengsel. And God came from the outside. Og Gud kom fra utsiden. Opened the grave and said, come out. Åpnet graven og sa, kom ut. But Jesus does not say, someone opened the door for me. Men Jesus sier ikke, noen åpnet døren for meg. Jesus says, I have the key. Jesus sier, jeg har nøkkelen. I went into the prison of grave. Jeg gikk inn i dødens fengsel. And I
opened the door myself. Og jeg åpnet døren selv. He came out with a key in his hand. He says, I am the life and the resurrection. Han kom ut med nøkkelen i hånden. Han sa, jeg er oppstandelsen og livet. He was not half dead. Han var ikke halvdød. He was a human. He was 100% human and he was 100% death. Han var et menneske, og som menneske var han 100% død. But he was also divine. Men han var også guddommelig. And in that dead human body. Og i det der døde menneskelig kropp. Was the life of God hidden. Var Guds liv skjult. Able to resurrect himself. I stand til å reise seg selv opp. But waiting for the Father to command him. Men ventet på sin faders kall. Being obedient even in death. I det han var lydig selv inntil døden. So he had the power to do it. Så han hadde kraften til å gjøre det. But if the Father would have never called him, he would still be in the grave. Men hvis faderen ikke hadde kalt han, så ville han fremdeles være i graven. And so if Satan finally will see all the evidence. Og når da Satan til slutt ser alle disse bevisene. He will say, then it is true that he is truly God. Så vil han si det er virkelig sant at han virkelig var Gud. And the entire great controversy was nonsense. Og den hele store strid var ikke verdt noen ting. Because he is truly God. Fordi han er virkelig Gud. My friends. Venner. Jesus is not God because he walked on water. Jesus er ikke Gud fordi han gikk på vannet. Peter walked on water. Peter gikk på vannet. Jesus is not God because he healed people. Jesus er ikke Gud fordi han gjorde mennesker friske. Peter healed people. Peter gjorde mennesker friske. He is not God because he raised people from the dead. Han er ikke Gud fordi han reiste mennesker opp fra graven. Peter raised people from the dead. Det gjorde Peter også. But there's one sign. Men det er ett tegn. That shows that he is fully divine. Som viser at han er fullstendig guddommelig. That puts a seal to all his obedient being voluntarily. Som setter seile på at all hans lydighet var frivillig. So that all his obedience can indeed be transferred because he does not need it for himself. Slik at all hans lydighet kan bli overført fordi han ikke trenger den selv. And that is the often neglected truth that Jesus resurrected himself. Og det er den sannhet som vi ofte ikke hører, at Jesus reiste seg selv opp. Is he not a marvelous hero? Er han ikke en fantastisk helt? Can you now understand? Kan dere forstå nå? Why the Reformation said solus Christus. Hvorfor reformasjonen sa solus Christus. No one else could do something like this. Ingen annen kunne gjøre noe som dette. Forget about all these movie heroes. Glem alle disse heltene i filmer. That is nothing in comparison to our hero Jesus. Det er ingenting i motsetning til helten vår, Jesus Kristus. The entire plan of salvation in every facet, in every aspect, is just pure righteousness. Hele frelsesplanen i alle fasetter og alle former er bare ren rettferdighet. Never used he tricks or anything unlawful. Han brukte ingen triks og ingenting som var ulovlig. It was so just. Det var så rettferdig. That his death enemy. At hans dødsfiende. Satan. Satan. Will kneel down. Vil knele ned. Still hating him. Det han fremdeles hater han. But confessing his ways are just and true. Og bekjenne at dine veier er rettferdige og sanne. Why do we believe in solus Christus? Hvorfor tror vi på solus Christus? Because we should believe in sola justitia. For det vi tror på solo justitia. Only by the righteousness and justice of God can we be saved. Bare ved Jesu rettferdighet kan vi bli frelst. And so Jesus with all his obedience he filled the heavenly bank. Så ved Jesu rettferdighet så ble den himmelske bank fylt. And you know what? Og vet dere hva? You need a pin code to attend that bank. Du trenger en rosa kode for å komme inn i den banken. And that pin code simply spells faith. Og den rosa koden, den staver man T-R-O. By faith. Ved tro. You can get all the obedience you need. Så kan du få all den rettferdighet du trenger. By faith you can get obedience for the past. Ved tro så kan du få lydighet for fortiden. Paying off every debt that might be in your past. Som betaler all den gjelden du kan ha fra fortiden.
But even better, or you can also get obedience for the future and the present. Men enda bedre, du kan også få lydighet for nåtiden og framtiden. It's a bank that never runs out of obedience. Det en bank som aldrig blir tom av lydighet. There's merit for everyone. Og det fortjeneste der for alle. And if you go to that bank, og hvis du går til den banken, and you take that obedience, og tar den lydigheten, for the past to cover your sins, for å dekke fortidens synder, and for the present to help you to even live obedient, og for tiden nå til å hjelpe deg til å leve I lydighet, you are following the pillar solus Christus. Så følger du den her støttepilaren solus Christus, which is based on the foundation of sola justitia, som basert på underlag. Av solus justitia. Do you now understand why Ellen White says we should every day spend one hour thinking on the cross? Skjønner vi nå hvorfor Ellen White sier at hver dag så skulle vi ta en tankefull time og tenke på korset? I have this little feeling that we just kind of scratched the surface. Jeg har en følelse av at vi bare skraper overflaten. Because Ellen White tells me that all eternity will spend just studying this one topic. For Ellen White, hun sier at I hele evigheten så vil vi studere bare det her ene temaet. But I think we have seen enough to say Jesus is my hero. Men jeg tror vi har sett nok til å kunne si Jesus min helt. Who of you wants to say this night, I want to say Jesus my hero, I want to live with Jesus, solus Christus, please stand up. Hvem ønsker å si Jesus min helt, og jeg ønsker å leve med han, solus Christus? And I know we've made an appeal already. Og jeg vet at vi allerede har gitt en appell. But maybe there's someone here that says, I really need to recommit my life to that hero. Someone who may even said, I've never, maybe we have some friends, some young people who have never committed their life to Jesus. If that's you, if you say, I really want to make a change in my life because I now see Jesus is a hero that can save me, then please come forward. Jeg vet at vi allerede har hatt en appell, men hvis det noen her som ikke har tatt imot Jesus I hjertet før, eller som vet at de trenger å gi livet til denne helten igjen på nytt, vær så snill og kom fram. If in your heart you say, now I understand what Jesus really did for me, I had never really seen this, and I believed in him, but now I see him as he really is. Come forward. Hvis du sier I hjertet ditt, jeg visste dette her om Jesus, men jeg aldri sett det I dette lyset, og du ønsker å ta han imot som din helt, så vær så snill og kom fram. It's just one. Selv om det skulle bare være en, it says, I understand Jesus now as my true savior. Som har lyst til å si, jeg forstår Jesus nå at han min sanne frelser. And I want to live for that great savior. Og jeg ønsker å leve for denne store frelseren. Come to me. Kom her. Someone else. Det noen flere? And if you already have a wonderful life with Christ, be a witness and stand. Og hvis du allerede har et fantastisk liv med Kristus, så kan du stå som vitne. If there's someone else who says, men hvis det noen andre som sier, I've now understood the gospel so that I can make a really informed choice. Nå har jeg forstått evangeliet på en slik måte at jeg kan ta et informert valg. I see Jesus as a savior for me personally. Just come. Jeg ser Jesus som min personlige frelser. Kom da fram. Someone else? Noen andre? And let's have a prayer together. Sammen. Let's kneel down. La oss knele sammen. Dear Father in heaven. Kjære far I himmelen. Thank you so much. Tusen takk. Thank you for this wonderful plan of salvation. Tusen takk for denne forunderlige frelsesplan. Thank you that our Lord Jesus is not just a teacher that said some wise things. Tusen takk for at vår Herre Jesus ikke bare en lærer som sa noen vise ting. Thank you that we can say that we have the greatest savior possible. Takk at vi kan si at vi har den mest fantastiske frelser som det går an å ha. And tonight we want to commit our lives or recommit our lives to this savior Jesus Christ. Og I kveld så ønsker vi å overgi våre liv eller overgi igjen våre liv til vår frelser. Who did marvelous things for us. Som har gjort vidunderlige ting for oss. Things that we cannot even totally penetrate with our minds. Ting som vi ikke helt kan gjennomtrenge med våre sinn. But we have seen enough to see that he is the only one. Men vi har sett nok til å kunne si at han den eneste. And he has truly made a way for us. Og han har virkelig åpnet veien for oss. I want to thank you so much for everyone that had the courage to come forward. Og vi ønsker å takke deg for de som hadde mot til å komme fram. And I'm sure there may be a few ones else that
still are standing, but that are wishing that they would have come forward. Och jag kan jag är säker på att det är någon som fremdeles står men som önskar att de hade kommit fram. And you see their hearts, you see them their thoughts, and you know in their heart they've made that decision as well. Och du ser hjärtan och tankarna deras och vet att de har tagit ett val I sitt sinne också. And so we ask that you will seal that decisions. Och så ber vi om att du må besegla dessa beslutningarna. They will never forget the picture of Jesus that we have seen today from the scriptures. Att vi aldrig vill glömma det bild av Jesus som vi har sett I skriften idag. And that in days of trial and temptation and sorrow. Och att när dagar kommer hvor det prøver och sorger. We may be reminded of that great and wonderful and just savior. Så vi vill bli minnet om denne fantastiske, rettferdige, gode frelser. We want to live by faith in Jesus and Jesus alone. Vi ønsker å leve ved tro på Jesus og Jesus alene. Thank you for what you've done in our life. Tusen takk for hva du har gjort I våre liv. Thank you that we know that you are with us every day and that we can get all the righteousness we need from you. Og takk for det vi vet at du vil være med oss hver dag og at vi kan få all den rettferdighet vi trenger fra deg. In Jesus' precious name we pray. I Jesu dyrebare navn ber vi. Amen. Amen. Amen.